Ja, men da fant jeg ut at det dårlig gjort å ikke få være med på tenkpause. Og så at det kanskje holder under streker. Og at jeg kan lage flere streker med blå som da starter her bortefra. Så hvis jeg skulle gjøre ferdig det som jeg skriver baklengs, skriver baklengs, og så begynner jeg med liksom på avslutningen, en fin avslutning på K, kan jeg så komme over liksom. Liksom også kan jeg treffe en blå og en rød C i en skjønn forening oppå en set, som jeg da vil ta tilbake med svart. Kanskje ikke.